Det som kjennetegner narsissister at de nyter død og fordervelse og lidelse. De nyter å være der mennesker fulle av frykt. Ja. Og kan de skape frykt i mennesker. Og de skaper ofte sånne verdener i sine egne hoder, hvor alle redde for dem, og de har kontroll, og, ikke sant? Så de lever i en sånn parallell ondskapsverden, disse narsissistene, hvor de guder. Og de styrer alt rundt seg, og de ser på mennesker som har følelser, som følsomme som svake mennesker. Så i deres univers så normale sosialt mennesker, de svake.